Hei, mitt navn er Ine, du kjenner meg kanskje bedre som The Pexian her på YouTube, men uansett, hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny episode av The Sims 4 her på min kanal. Det er søndag, og vi er tilbake igjen hos familien vår, som vi har katter og hunder-serien med. Og tydeligvis så ser det ut som at Oliver og Thea har en liten sånn dance-off her. Av en eller annen grunn, det er torsdag, klokka er 3 på dagen. Og alle føler seg egentlig ganske bra, gjør de ikke det? Jo. Sånn bortsett fra... Ja, ok. Thea, du føler deg ikke helt bra. Du er skikkelig, skikkelig trøtt, du. Du skal faktisk få lov til å legge deg ordentlig og sove litt ordentlig, tenker jeg. Sånn at du får opp søvnen der. Eller energien, heter det vel. Ikke søvnen. Vi skal ikke få opp søvnen, vi skal få opp energien! Det skal vi. Her er det full party, tydeligvis. Zoe sitter og ser på TV, og Oliver står og danser. For en familie. Hvordan ligger vi an med jobben til... Ja, stemmer det. Det er høstfest, ja. Så det er ferie nå, men er det noe du trenger å gjøre? Nei, han er good to go, egentlig. Og så er det Zoe som har veterinærklinikken. Kanskje vi skal ta oss en tur ned dit nå? For det er lenge siden. Så her har vi fått gaver fra de der nissene våre, små nissene. Eller gnomene er det vel kanskje, egentlig. Jeg har ikke lyst til å plante noe, så vi bare selger det. 200... 300, 400. Det er ganske rått. Vi tjente 400 på det faktisk, og bare selge de små pakkene der. Så det er tips. Hvis dere ikke har lyst til å plante de tingene, så går det faktisk an å selge det. Som jeg synes er mye bedre i hvert fall. Ok, men jeg tenker så vi skal få lov til å reise ned på veterinærklinikken, for nå så lenge siden vi har vært der. Så du skal få lov til å reise dit alene. Du må se hvordan det står til med butikken. Nei, ikke butikken, klinikken! Og de ansatte, selvfølgelig. Vi har jo ikke akkurat sånn kjempebra stjerner. Jeg tror vi har 3 stjerner eller sånt, jeg må sjekke når det kommer ned dit. Og selvfølgelig så er jo det for at Zoe tilbringer jo ikke så veldig mye tid på klinikken. Hun er jo stort sett bare hjemme, og så lar hun de ansatte jobbe for henne. Og når vi gjør det, så er det litt vanskelig å få opp liksom ratinga da, på klinikken. Så vi burde kanskje tilbringe litt mer tid her nede. Egentlig, la meg se her nå. Paxicare, tjeneste, vi har tjent 4000, ja. Og skal vi se, vi har 2 stjerner faktisk bare. Shit, det er dårlig, ass. Vi har 2 stjerner og 3 ansatte. Jeg skjønner ikke hvordan det er mulig engang, jeg. Gjør dem en så dårlig jobb, de som er her. Kanskje vi må... altså, det var jo helt ekstremt, da. Kanskje vi må... En her forresten lås kun for ansatte. Ja, den er det. Bra. Skal vi se, administrer. Sjekk hvordan det går. Jeg lurer på om vi får litt tilbakemelding fra henne da, hvis vi spør henne hvordan det går. Vi har jo, hva er det vi har da? Vi har 16 000 i butikken. Altså, vi tjener ikke spesielt mye penger på henne, altså. Det synes jeg ikke, i det hele tatt. Så, oi, så hun har en 4 rating. Hun har lyst til å, foreløpig så er inntrykket hennes at hun har lyst til å gi terningkast 4, liksom. Det går greit, men jeg kan ikke akkurat si det er drømmejobben, sier hun her. Zoe Cornell. Men kan vi for eksempel degradere for frem veterinærnivå 4? Jeg vet ikke helt om det er lurt eller ikke. Men det kan tenkes at vi da får bedre på en måte at de blir flinkere da, til å jobbe. Så jeg tror jeg skal gjøre det med alle. Vi bare prøver det, rett og slett. Veterinærnivå 3. Og så skal du også få opplæring. Vi gir alle sammen opplæring og forfremmelse nå. Så bare ser vi om det har noe påvirkning på klinikken her. Kan vi også spørre henne hvordan det går? Kanskje hun har noe annet å si? Det går bra. Jeg føler jeg blir flinkere for hver dag som går. Okay. Så hun synes det går bra. Hun er litt opptatt akkurat nå. Så vi skal ikke forstyrre henne akkurat nå. Men har vi noen kunder inne for øyeblikket? Nei, det er kun den kunden der. Ok. Fordi Zoe er jo litt trøtt, så hun har lyst til å gå og ta seg kaffe. Det skal hun få lov til, faktisk. Men tok ikke du akkurat ut en kaffekopp? Jo, du gjorde det. Du kan drikke den der. Drikk kaffen der. Og så... Det er litt kult at man liksom... De kan jo faktisk stå her oppe og se ned i butikken. Jeg liker designet på klinikken der. Og her er jo da sånn der, det er mange som synes det her ser ut som et fengsel, og det gjør jo egentlig det. Men det er jo til de dyra som liksom måtte overnatte på klinikken da. Det går jo ikke an sånn egentlig i spillet, men
liten kul detalj likevel. Ok, da var du ferdig. Da skal vi gå ned og snakke med det også. Først skal jeg spørre hvordan det går. Hvordan synes hun det går, liksom? Jeg er motivert av ønsket om å få bli ansatt, ok? Da skal du også få opplæring. Nei, standardopplæring, ja. Mhm. Og... ja, og skal også få forfremmelse, rett og slett. Det vil jo si at vi må bruke mer penger på lønn, for det er dyrere å liksom ha veterinærer på høyere nivå. Men samtidig så kan det hende at de kommer til å gjøre en bedre jobb. Så vi gjør det. Så ser vi hvordan det går. Opplæring utenfor jobben blir det hinderløype. Ikke si det. Jeg vil ha det som en overraskelse. Ok. En forfremmelse. Nå får jeg råd til hagenissen jeg alltid... Nei, jeg har ønsket meg. Ok. Så hun var tydeligvis fornøyd med det da. Skal vi se, vi har også noen sånne fordelspoeng her. Veterinærrøsti gir midlertidig økning av antall pasienter. Akkurat nå så har vi veldig lite pasienter, så kanskje vi kunne ha tatt den, men det er bare midlertidig, så det er liksom litt kjedelig da. Inspirerende tale, skal vi bruke til å inspirere de ansatte. Skulle vi ha tatt den? Lavere opplæringskostnad. Godt administrert, redusere sjanse for at det skjer noe ille i veterinærklikken med Simen er borte. Redusere kjæledyrstress, og ok, så det som egentlig synes er litt interessant er kanskje den der, godt administrert, redusere sjanse for at det skjer noe ille i veterinærklikken med Simen er borte. Den er 4,5 da, så da, hvis vi skal ha den så må vi spare mye lenger, men jeg har faktisk lyst på den her også. Inspirerende tale. Da, det vil si at Zoe kan snakke med de ansatte og inspirere dem tydeligvis. Skal vi se? Hva vil det si? Hold inspirerende tale. Ja. Er han sint, eller? Han har også lyst til å rate det 4. 4 stjerners. Her kommer det enda en pasient. Jeg håper at en av de tar imot han. Skal vi se, nå står det litt matskåler rundt omkring her. Jeg lurer på om det er fordi at folk har hatt det med seg, eller hvorfor de... hvorfor de står her, men ok, liksom. Vi kan bare flytte dem bort hit, da. Skal vi se. Sånn. Mat... har ikke jeg satt på sånn der bestemt timeplan? En time. Skal ikke det da fylles automatisk etter en time? Ja, der får han... blir han tatt vare på, det er bra. Skal vi se, gå ned og snakk med henne her, du. Hold inspirerende tale. Hva er det du driver med? Står du bare og drikker kaffe hele tiden? Herregud. Og det hjelper nesten ikke heller, vet du. Nå stupende strøtt hun nå. Slitsomt å være sjef, eller? Hæ? Det ser sånn ut. Men ja, vi skal se hva det er, hvordan det ser ut. Batanabi. Zambu Monet. Nibarf. Shalbo. Bempi. Guant. Slefenaj Lamina. Det var bedre enn noen plakater jeg har lest. Ok. Så det vil si at hun ble inspirert, forhåpentligvis. Å, oh, her kommer det en annen kunde. Vi har jo 3 ansatte, så de skulle liksom... de skal jo ta seg av ting og tak som skjer. Egentlig skal ikke vi trenge å ta oss av pasientene. Men kanskje for moros skyld, så kan vi jo gjøre det. Skal vi se. Det står... hils utålmodig pasient, faktisk. Gjør det. Du er sjefen her, vet du. Du må være litt engasjert. Ikke sant? Slutt å se på plakaten. Herregud. Hun er stuptrøtt, da. Men... åja, fikk du ikke lov til å hilse på dem? Nei vel. Kanskje vi kan ta... den katten her, da. Vi tar en katt, vi gjør det. Nei, det gjør vi tydeligvis ikke. Den hadde hun tatt. Ok, det er bra at de ansatte står på å jobbe, da. De lar ikke kundene vente så lenge, akkurat. Pasientene, mener jeg, er så vant til å si kunde. Det er helt rødt. De sier alltid butikk i stedet for klinikk, og så sier de kunde i stedet for pasient. Det er skikkelig irriterende. Men det er bra, det er bra. Der kommer hun for å ta han, tror jeg, eller den, pasienten der. Den her da, er den blitt tatt enda? Den er ikke tatt enda, men den kan sikkert hun ta. Hun står og vasker litt på gulvet her nå, men da blir hun ledig nå til å ta den neste pasienten. Og her er alt på stell. Bra, bra. Altså, det ser jo egentlig ut som at det går veldig bra nede. Synes jeg, da. Kanskje vi bare skal holde en inspirerende talen for henne også.
Vi burde jo egentlig gjøre det for alle sammen. Skal vi se... 110% etter den talen der er jeg klar til å gi 120%. Det er bra. Og da tar du tar det av han, ja. Flott, flott. Og her er alt på stell, håper jeg. Ser sånn ut. Var det du som fikk inspirerende tallet, Isa? Nei, det var sikkert hun andre her. For jeg regner med at det blir sånn, ja. Denne handlingen er allerede utført, ikke sant? Så da gir vi alle de ansatte en inspirerende tale. Funichi. Yes, da er alle gira på å jobbe her. Det er bra. Sånn jeg ser det, så er det liksom ikke så mye vi kan gjøre da. Fordi vi har jo tross alt bare tre sånne undersøkelsesbord, og vi har ikke så mange pasienter at vi trenger flere. Føler jeg. I hvert fall ikke akkurat nå. Hva er det han driver med? Hvorfor er han her enda? Begynn undersøkelsen. Ok, så det er en pasient som ikke har fått hjelp? Eller? Nei, ok. Du får det der, ja. Jeg begynte å lure her. Men jeg lurer på hva vi kan gjøre for å liksom... Er det noe vi kan gjøre for å påvirke eller de som kommer hit med dyra sine til å liksom få en bedre opplevelse? Det er sikkert mange av dere som har katter og hunder, som har drevet veterinærklinikk, som sikkert har... masse gode tips til hvordan man kan få klinikken til å gå bedre, liksom. Eller hvordan man kan få flere stjerner, og så videre. Vi har i hvert fall gått opp litt til den nå, da. Vi har snart 2,5. Men det er fortsatt ganske dårlig. Det er bare sånn halvveis, liksom. Fordi maks er jo 5 stjerner, og vi har 2,5. Så jeg vet ikke helt hva jeg synes om det, altså. Og forresten, ja, kanskje vi også skulle begynne å lage litt mer sånn dyregodteri og sånt. Det hadde kanskje ikke vært så dumt. Gjør ikke det her da. Lag. Skal vi se. Godbiter. Vi kan prøve å lage litt godbiter og sånn. Jeg vet ikke hvor mye hun rekker å lage, men prøv å lage en av hver. Så får vi se. For da kommer vel det i useslyset hennes, tror jeg. Når det er ferdig i hvert fall. Vi har... Ja, skal vi se. Da kan jeg bare putte det... Hvis jeg har skjønt det riktig, da, så kan jeg bare gjøre sånn. Yes. Skal vi se. Vann, den kan vi fjerne. Og så har vi en skål i inventoriet vårt. Vi har mye rart i inventoriet, egentlig. Storslått frokost. Jeg får ikke lov til å fjerne den. Så er det noen bilder som vi har tatt. Ok. Fordi det her er vel til salgs, er det ikke det? Jeg håper det i hvert fall. Det hadde vært kult om vi kunne selge litt sånn godbiter og sånne ting i tillegg. Så hun kan tjene litt ekstra mye penger på klinikken. Hun er stupende strøtt da. Så hun burde sikkert dra hjem snart. Men ja. Klinikken er jo døgnåpen. Det er jo veldig bra da. Tenk så fint om hun hadde hatt døgnåpne dyrleger. Sånn i virkeligheten. Eller i hvert fall i Norge. Jeg vet ikke om det finnes i Norge. Det finnes i hvert fall ikke her jeg bor. Og noen ganger så skjer det jo ting på natta også, ikke sant? Der dyra plutselig trenger hjelp, så ja, de er heldige den som bor i nærheten her i hvert fall. For her får dyra alltid hjelp. All the time. Tar det så lang tid å lage en godbit? Nei, du har laget en, ja, ok. Putter vi den inn i der, sikkert. Det er litt kult da. Hva annet var det egentlig kunne lage her? Skal vi se. Lag avslakningsserum. Dette serumet kan brukes på behandlingsbenken og fjerner all stress fra kjæredyret. Og så er det beroligende middel, magemassasje. Åja, bedre diagnose og redusere stress i hunder. Ok, så litt forskjellig vi kan gjøre. Jeg vet ikke om det er noen som har brukt denne maskinen her enda, ass. Stort sett så er det bare, det meste kan liksom fikses på benken, har jeg inntrykk av. Så, der har vi enda en god bit vi putter inn. Skal vi se, det er like for hobby svime nå, ja det er det. Herregud da, stakkars. Hvorfor er jeg så trøtt egentlig? Ok, klokka er 12:30, men liksom, det var liksom voldsomt hvor trøtt du skulle være da. Synes jeg? Du får hjelp, eller? Ja. Alle får hjelp. Alle er good. Det er ingen som står og venter nå. Se der! Der gikk det ganske fort opp, faktisk. 3 av 5.
Kult. Jeg har egentlig litt lyst til å være litt lenger. Jeg tenker at hun bare kan gå og ta seg en lur på sofaen etterpå. Kan slippe hvis du bare lager ferdig den her, så kan du ta den lur, og så ser vi, for hvis vi er til stede, kanskje det går fortere opp hvis vi er her, liksom. For nå har vi plutselig 3 stjerner, vi hadde bare 2. 544 anmeldelser, dæven. Det er såpass mange kunder vi har hatt, ja. Der, ja. Bare gå opp og ta den lur, du. Stakkars. Skal vi se. Å, hun kjøper, ja. Nice. Kult. Ja, men så kult. Da kjøper det. Da har vi fått bekreftet det også, at de kjøper faktisk godbitene og sånn som vi lager. Det er veldig bra. Veldig, veldig bra. Jeg lurer egentlig på, siden det virker som at det kommer ikke flere pasienter når alle er opptatt. Kanskje det er sånn at hvis vi hadde hatt en ansatt til og en benk til, hadde vi fått flere pasienter da, må tro. Usikker, ass. Men yes, så jeg har lagt seg på sofaen for å slappe av litt. Hun er på nattevakt i dag, selv om hun er skikkelig stuptrøtt. Men det er litt interessant å se hvordan, hva som foregår her nede, synes jeg. Skal vi se, nå skal vi gå inn i first person og se hvordan det egentlig ser ut, for de simmene som er her og sånn. Sånn, vet du, ser det ut her inne. Wee! Dag, dag! Jeg liker så godt den butikkdelen her, jeg. Jeg synes det ser skikkelig sånn koselig ut her, på en måte. Selv om den ikke funker, da, så er det jo litt sånn kult. Synes i hvert fall det. Det ser litt sånn ut som det hadde sett ut i en butikk, gjør det ikke det? Kanskje vi egentlig, vet du, så skulle vi hatt de der maskinene her ved siden av her. Men ja, det går fint. Det går fint. Ok, la oss gå inn og se hvordan det går med veterinærene våre. Her, ja. Finner du ut av det, eller? Ja, du studerer pelsen med forstørrelsesglass, ser du sånn? Ok, hvordan går det her, da? Har du fått behandling, eller? Nei, det ser ikke sånn ut. Det er en katt der som trenger behandling. Og så er det en katt her som har fått hjelp, så da, det er bra, det er bra. Ok. Ok, den katten her får hjelp nå, det er bra. Og du er på vei til å gjøre hva? Du skal jobbe mer, håper jeg. Ja, tar imot ny kunde. Konge. De gjør det jo veldig bra, da, virker det som. De ansatte. Så vidt de kan se det, i hvert fall. Det ser ikke ut som det er så veldig mye man kan klage på, akkurat. Her er jo da personalområdet, med en liten sofa der. Møterom, eller møtebord. Og så er det litt sånn kjøkken her. Så kan man lage seg kaffe, og det trenger man. Så kan man sove på sofaen, sånn som Zoe gjør nå. Alright, alright. Vi må speede opp tida litt. Der våkna du igjen, faktisk. Du våkna veldig fort, da. Du har ikke sovet så mye. Ta en lur til, du. Får sikkert ikke så veldig mye energi å sove på den sofaen der, da, men det får bare være. Skal vi se, så vi på hotell begynner å bli sliten etter å ha jobbet lenge. Jobbprestasjonen og jobbetilfredsheten kommer til å ta seg... Nei, få seg enkelt vekk hvis du ikke tar seg en pause snart. Og det gjelder egentlig alle som er på jobb akkurat nå. Ok, men vet du hva? Da stenger vi. Vi stenger litt, vi gjør det. Vi har fått opp verdivurdering, holdt jeg på å si. Vi har fått 3 stjerner av potensielt 5. Så da stenger vi butikken litt, og så kan vi åpne igjen sånn, kanskje 60, ja. Kanskje du er litt mer utvilt da. Jeg håper det. Hun får nesten ingen energi, vet du. Har vi fortsatt folk som er på tomta? Hva dere gjør her? Det er stengt. Go home, please. Og det står en hund her også. Shit. Hvorfor står du der? Kom tilbake om et par timer. Ok. Klokka er 5, du er fortsatt stuptrøtt. Sov litt mer. Det er dritvanskelig å få opp energien bare å sove på sofaen, ass. I hvert fall på en sånn sofa. Den sofaen her var ikke spesielt god å sove på, ser det ut som. Men det er jo for så vidt greit. Ok, nå er klokka litt mer da. Nå er klokka... 7. Da kan vi åpne igjen. Åpne. Thea skal på skolen, jeg regner med at hun fikser det selv. Nå er du sulten, så du kan ta... Ta det kjapt måltid, du. Ta det frokostblanding.
Burde egentlig hatt seg dusj også, men det får vi ordne når vi kommer hjem. Sånn ja. Veldig bra. Og du er i gang med å vaske, konge. Det var ikke akkurat mange timer de fikk fri da. Men, men. Vent litt, er det bare to som er på jobb nå? Hvor er jo siste? Vi har jo tre, har vi ikke det? Oi, kommer julenissen som kunde, eller? Å, så er det så fin! Kaja. Dritfin. Dritfin! Rett og slett. Ok, hva er det du driver med? Hun står ute og leker i søla. Hva i alle dager? Ansvar. Hva? Altså, det kunne ønske ikke noe sånn som man gjør på en måte med når man skal oppdra barn. Så skulle det vært sånn med ansatte også. Det skulle vært sånn at man kunne kritisere nylig oppførsel at hun leker i en sølepytt. Fordi at, hallo, du er på jobb, og du har kunder inne her som står og venter på deg. Jesus Christ. Wow. Hva som skjer her nå? Angrep hun her, eller? Det så nesten sånn ut. Ok, du, nå er du i hvert fall tilbake igjen på jobb, det er bra. Men det er fortsatt bare to som har møtt opp, er det ikke det? Hva er det for noe tull? Men vi har bare to pasienter da, så... Hva er det her? Er dette en katt? Ja, det er det. Å, der forsvant den. Ok. Du driver å rydde oppe, ja. Det er for så vidt greit. Kanskje du skal vaske hendene dine et par ganger, sånn at du får opp hygienen litt. Jeg må bare prøve å følge med litt. Ok, så du er med den hunden, og du er med den hunden, så vi har to pasienter. Hvor er den siste ansatte, og hvorfor er ikke hun her? Her får vi en pasient til, da. Vi får se hvordan de løser det. Jeg tror faktisk Zoe skal steppe inn litt, altså. Kom igjen! Nå skal du på jobb! Behandle pasient. Det er noe rart med lille tiger. Kan du hjelpe ham? Smeeb! Det er skikkelig dårlig, faktisk, at det er en som ikke har dukket opp på jobb. Hva kan man gjøre med sånt da? Er det et eller annet jeg kan for eksempel... Ja, først og fremst må jeg jo ta oss og fikse det her nå da. Skal vi se. Vi skal undersøke litt. Vi kan begynne med å høre på pulsen. Munnmøll, står det. Ok. Vi kan sjekke, skal vi se, hud og pels, for det ser ut som om han har noen sånne der, jeg vet ikke, loppa eller et eller annet. Det er et eller annet som svirrer rundt her i hvert fall. Som ikke ser spesielt bra ut. Ukontrollerbar sikling. Da kan vi sjekke munnen da, siden det står sikling der. Ok, de får hjelp. Den får hjelp. Mild! Mot bydelitt. Okay. Da kan vi behandle, vet du, parasittdreperspray. Bra. Oliver skal på jobb om en time. Han fikser det selv. Yes, da var det i orden, tror jeg. Tenker jeg, før hun drar hjem, så skal hun få lov til å lage litt mer godbiter, altså. Skal få lage en av hver. Åja, oh, får ikke trykke på den når det er... Når noe er under produksjon, tydeligvis. Ja, ja, vi er en mindre på jobb i dag, da, men får håpe at de klarer seg bra likevel. Oliver har dratt på jobben. Men det kan nesten se ut som at man får ikke flere pasienter enn man har for eksempel ansatte, eller benker.
kan selvfølgelig hende at det helt tilfeldig, men dere som har spilt mer med veterinærklinika må gjerne komme med tips og sånt i kommentarfeltet. Skal jeg sjekke, skal jeg lese noen kommentarene før neste episode og se hva annet vi kan gjøre, liksom. Der var den ferdig. Der, ja. Flott, da skal vi gjøre sånn, og sånn, og sånn. Lager vi litt av hvert. Og så putter vi det her inn. Det var utsolgt, ja, det er vel. Såpass. Så kult at han faktisk kjøper ting. Men jeg skjønner ikke hvorfor de her ikke blir fylt opp automatisk, altså. Er det fordi at det tomt oppi der, kanskje? Det det nok. Jeg må fylle opp de der, ja. Da skjønner jeg. Ok, da skal jeg gjøre det før, før vi avslutter her. Hvor mye har vi tjent hittil i dag, ja? Hittil i dag. Vi har tjent 1100. Ok. Det er jo mye morsommere når man faktisk er på klinikken, da, enn når man bare sitter hjemme og ikke vet hva som foregår i det hele tatt, liksom. Så, hvorfor står du der? Åja, du er ute og snakker med hunden. Ok, bra. Vi burde bli flinkere til å dra ned hit også, men sånn som det er nå, da, når vi har så mange i husstanden vår, så er det så mye å passe på hele tiden, så da blir det litt sånn, får ikke tida til alt hele tiden, liksom. Men det er koselig å være her nede. Jeg liker meg veldig godt her. Jeg synes den klinikken her er ganske koselig. Så det er jo bra. Her kommer det enda en pasient, og begge er opptatt. De bruker vel ikke så veldig lang tid på å være pasient, da. Men disse må jo vente litt. Da har vi laget enda en god bit. Flott. Kanon! Det er helgetiden, avslutter uken med en C på skolen. Er det egentlig bra nok? C, ja. Hun har gått ned ganske mye i karakter, også. Har hun ikke det? Hun burde bli litt flinkere til å jobbe med skolearbeid, tror jeg. Åja, det er her de der matskålene egentlig så sikkert, ute her. Ah, da skjønner jeg. Da var den ferdig. Flott. Da regner vi at hun går og tar den neste kunden med en gang. Sånn at du gjør det. Kom igjen, Eva. Der, vet du. Det er sånn. Jeg skjønte ikke at det var tomt der, jeg. Se, det her kan jeg bare putte dit, og så putter vi den i skapet, så den kan selges, og hva gjør du her, egentlig? Bare ut og spasere litt, rann. Alright, men da har vi hatt en... Hun er stuptrøtt, vet du. Hun er så trøtt, stakkars. Vi får sende henne hjem etterpå. Men da har vi i hvert fall hatt en dag på veterinærklinikken med Zoe. Hva synes dere om det? Synes dere det er interessant å se på? Eller skal vi selge denne klinikken her? Jeg er fortsatt usikker. Nå har vi prøvd å være litt her, liksom. Jeg synes det er ganske morsomt å være her, da. Synes det er ganske koselig, men... vi får se. Vi får se hva vi gjør i fremtiden. Inntil videre så tror jeg kanskje vi bare beholder klinikken, og så ser vi hvordan det går. Hadde jo selvfølgelig vært kult å klare å få den opp til 5 stjerner. Det hadde vært litt morsomt. Men uansett, tusen hjertelig takk for at du har sett på denne videoen her. Husk å legge en tommel opp hvis du liker denne serien her, og så ses vi i en ny episode neste søndag klokka 15:00. Adios!